Ja, Jan Jønsson, det ble et knepent ettmålstap, men vi har likevel registrert noen plusser bak og gjennom denne forestillingen her i dag. Ja, men så opplever jeg det også, at det steg i rett riktning. Syntes som at vi andre greismatchen, HamKam-matchen, lærte vi oss noen ting første halvtimen og på hele matchen da. Og er bedre i dag da, så møter vi en bra motstander som er van ved underlaget og som er godt i gang, kjennes det som. Og det er vel en ganske jevn tilstelning der ute. Vi slipper ikke til så mye målsjanser. Kanskje selve har fått også skapa så veldig mange sjanser, men rett så boldtrygge er vi. Vi har vel en veldig het trippelsjanse der som både kunne blitt mål på. Men totalen er jeg nøyd med. Jeg er nøyd med hur vi ser ut fysiskt, at det stegrer seg, at de som har vært på 45 er på 60 og 75 minutter, og det er rett mange som börjar vara på 90 og nærmer seg det. Vi har sett han spille tidligere oppkjøringen, men Christian, nei, jo, Bernd Torgersen, 17-åring her som du gir tillit i generalprøven. Rask frekvens på beina og dekker rom, og hva synes du selv? Nei, men det er positivt og bra. Han har en egenskap og biter og er litt klok i sin positionering för att andra ska komma in i spel också. Så det var positivt. Och Herman Gelmøyden spelar bra start, kommer det chanser han har? Tycker jag. Och han kunde vi fått ännu mer satt upp då, men det tycker jag också är positivt. Och så har vi Jeppe Alexander Moe tillbaka efter över ett år på sidlinjen. Han såg faktiskt ganska vass ut. Ja, men jag tycker det med. Kommer in och han får satt in en tackling som stärker honom lite grann i ryggraden på direkten där. Så vi sätter den också på pluskontot här, tycker jag. Men Janne, vad sker nu? Blir det seriepremiär om en vecka när vi vet vad som har skett nere i Kjenod? Ja. Spørsmålet er, vi er jo spilsugne på å komme i gang, og så innebærer det kanskje at det er et par, tre dager til i ventan, og vi vil gjerne komme i gang. Og blir det så at vi får vente noen dager, så skal vi forsøke å utnytte det på beste sett. Vi hadde vel også en match som vi hadde planeret til i morgen, men i rådende omstendigheter så blir det ikke det, for vi hadde gjerne hatt 90 minutter til, ikke med samme 11, men de som fikk mindre spiltid i dag da. Men, trolig uppskjuten premiär som det ser ut, men vi väntar väl information där under dagen eller månaden. Men nu har vi övd nok, du följer att vi är klara nu. Ja, vi får vara klara, men jag tycker det är bra steg framåt, och så vill du säkert ha lite till. Nu kanske vi får lite till, men vi vet väl om, och jag vet om att vi manglar mål framåt då. Men det får vi fortsätta jobba med de vi har i första hand, och så får vi se om vi kan ha någonting på ingång också. Tack.